High North Dialogue er en konferanse hvor vi fokuserer på alle mulighetene som er i nordområdene, det vil si næringslivet, samfunnets muligheter. Fokusgruppen vår er framtidens ledere, de som skal ta ansvar for nordområdene i framtiden, det vil si det mastergradsstudenter, det doktorgradsstudenter. Som følge av det kommer det mange næringslivsfolk, og det kommer mange i forvaltningen som er opptatt av dels å dele sine synspunkter med de unge, men også opptatt av å rekruttere de unge. High North Dialogue er helt unik i sin konferansesammenheng. Vår konferanse fylles hovedsakelig med nye folk hvert år, så vi når ut veldig bredt. Climate change is a global problem, a result of global neglect. But there are few places where the consequences are as obvious as here in the Arctic. Temperatures are rising 2 to 3 times faster than the global average. The snow is melting at record speed. The sea ice is vanishing rapidly.